Ja, velkommen til Foreningen for reservasjon av spesifikke emner innenfor et gitt arbeidsområde, eventuelt andre områder. Eller fredgao, som noen også velger å kalle oss. Eventuelt reservasjonsforeningen. Uansett, i alle fall, etter de siste ukenes debatt i media angående fastleger og reservasjonsrett, kan jeg jo råpe at vi har fått en strøm av henvendelser angående reservasjoner. Virkelig fantastisk mye engasjement på den fronten. Og noen eksempler? Ja, selvfølgelig. Ja, et øyeblikk, jeg skal bare sette på her. Vi har så mange at vi kan ta dem på rim til og med. Ok. Først har vi fastleger som sier nei til all abort. Deretter har vi kokker som vil reservere seg mot hjort. Det er fedre som reserveres mot å bake bursdagskaker. Sodastreamere som nekter å servere vann med smaker. Så har vi pizzautkjørere som vil ha retten til å si vi nekter å levere pizza til de med for høy BMI. Vi har prester som vil reserveres mot å dope barnet Rolf. Vi har bilselgere som vil kunne nekte å selge bilen Golf. Polakker som vil reserveres mot å plukke bringebær. Naturister som ønsker å reservere seg mot klær. Kvikklånspisere som ønsker å reservere seg mot kjeks. Aseksuelle som ønsker å reservere seg mot sex. Vi er ateister som ønsker å reservere seg mot Gud, og noen gudfryktige som ønsker å reservere seg fra 3 av de 10 bud. Ja vel. Kjendiser som ønsker reservasjonsrett fra Instagram, og Gmail her ønsker å reservere seg mot spam. Lykke til. Sekretærer som ønsker reservasjonsrett fra å skrive. Advokater som ønsker reservasjonsrett fra å lyve. Vi har homofile som nekter å utdanne seg til hjelpepleier. FrP-ere som nekter for å bry seg om veier. En mann som ønsker å skånes for banansjokoladen i Twist, men den legger jeg til side for han kaller jeg rasist. Ja, som dere hører er det masse å ta fatt i, og til sist her ser jeg Eivind Hellstrøm ønsker å reservere seg mot Nugatti. Ja, uansett. Takk for oss.